Hei, hei alle sammen, og velkommen tilbake til nettkurset. I dag skal vi snakke om nettsida layout og farge. I første del av forelesningen lærer du om hvordan du kan lage en layout for nettstedet ditt. I den andre delen lærer du om å bruke farge. Dette er dagens temaer. Vi ser på forskjellige måter å sette opp en layout. Så de viktigste CSS-attributtene for layout er display, float og position. Set index og flexbox kan vi bruke til å sette opp layout også. Vi skal se mer på Bootstrap, som er et lett frontend rammeverk som er populært blant utviklere. I tillegg så ser vi mer på farger og pseudo-elementer. Å bruke layout er å sette HTML-elementer og kontrollere hvor de er plassert i forhold til hverandre og standardposisjon i en vanlig layout-flyt. Noen forskjellige teknikker er i forhold til CSS-attributten display, float, positioning, flexbox. Hver teknikk har sine fordeler og ulemper, og ingen teknikk er konstruert for å bli brukt isolert. Grid er ikke fokus i dette kurset her. Det anbefales heller da å ikke bruke table layout, som var populært for flere år tilbake. Så normal flow, det er standard hvordan nettleseren viser en layout. Den viser hovedsakelig layouten nøyaktig sånn som du skriver den, så fra høyre side og eller fra venstre til høyre, og fra topp og ned, som vanlig rekkefølge. Så den viktigste måten en kan sette layouts på i CSS er med display-attributten. Så alle elementer på en nettside har enten normalt tildelt inline eller block display. Et eksempel er da en inline element som er et ankertype eller link element, som du kan da eventuelt sette til display block, og da vil den ta opp en helt område, altså samme som paragraftegen eller p-tegen, mens for eksempel listelementet li, som har display block som standard, kan du overstyre med CSS-kode til display inline, og da kommer hele listelementet på rad og rekke, hvis du ønsker det. På siden her sånn, så ser du litt forskjellige type display verdier som vi bruker. Det er ikke alle, men det er mange av de. Det skal vi se mer på senere. Span tag-elementet brukes for å formatere et spesielt område. Og det kan gå på et veldig fint område. Så du kan gå helt ned i en enkel bokstav, for eksempel. Mens da eventuelt et div-element er jo på blokknivå, og da vil du ha for en større del av nettsiden så bruker du div, mens span så går du inline på et spesielt område, for eksempel en pris, tekst, eller første bokstaven i noen paragrafer, for eksempel. Det kan vi se på et eksempel på. Så her for eksempel så har vi brukt span-elementet med CSS-filnavnet firmanavn. Som du ser i eksempelet øverst her, så står det punktum firmanavn. Og i HTML-dokumentet under så står det span class firmanavn. Her da er det definert at den er bold, men første mulige font family til Georgia. Og så at den er 25% større, altså 1,25 em. Så det vil da si at helt nederst så ser du at Acme Web Design blir større og tykkere i forhold til span. Skal vi se. Alle HTML-dokumenter har da hovedsakelig enten block eller inline som er
native for weblesere. Og weblesere kan ha, nettlesere kan ha forskjellige attributter på de forskjellige elementene. Men hovedsakelig så er det li-elementet, eller listelementet, er jo blokk. Men som sagt, CSS så kan du endre standarden for nettleseren og gjøre det universalt, sånn at det blir lest likt på i alle nettlesere. Så blokkelementer er jo like brede som beholderen den ligger inni. Og du kan da endre høyden og bredden ved hjelp av CSS. Inline-elementer er like brede som content, altså som den inneholder. Og så har du også inline-blokk, som er også like brede som innholdet, men har en blokk-attributt i forhold til høyden på elementet. Så de har da inline-elementer, har jo ikke noe sånn satt standard som borders eller margins eller padding som et blokk-element vil ha. Du kan også kjøre et element istedenfor display inline eller display block, så kan du også sette det som display none og skjule hele elementet. Og det kan være greit hvis du bruker f.eks. i media queries i forhold til hvis du sjekker om medien er en print f.eks., så kan du skjule hele elementer fra når du printer ut et element f.eks. Her sånn, på eksempelet på siden her sånn, så ser du en organized list med klassen inline, og så tar du listelementet innenfor den der sånn, så er det display inline, og da viser det eksempelet på at det er at listelementet kommer på rad. Så en side har jo en normal flyt. Som sagt, så hvis du skriver ren HTML-kode inn og ikke noen CSS-attributter eller verdier, så har de en naturlig flyt som leses ovenfra og ned. Men CSS float, så kan du overstyre litt grann av hvordan det her er sett på. Og float er jo som oftest brukt til å legge bilder og tekst sammen på en litt mer ja, litt penere måte, sånn at teksten pakker seg rundt bildet f.eks. Så her sånn ser du tre eksempler på hvordan vi har brukt float. Den første er jo ikke float i det hele tatt, det er hvordan en p-element fungerer normalt. Det midterste elementet er jo da en float right, der hvor du ser at paragrafelementet med stilisert border, hvordan den oppfører seg i forhold til den, og den nederste er float left. Altså at den ligger innenfor den samme klassen. Så her sånn er det. Når vi bruker float, så kan vi også bruke en annen attributt som heter clear. Det er veldig kjekt i forhold til om du skal definere ordentlige layouts, om den skal klarere andre floats. Når du begynner å sette flere elementer med floats, så kan du f.eks. ha en footer som ikke er dyttet inn blant de andre floatene. Og da setter du f.eks. en footer be clear both, så both-verdien. Og da vil den, som eksempelet nederst på høyre side, er sånn være litt penere å se på. Så layouts blir jo komplisert når du begynner å kikke på enda flere attributter enn float og display. Så vi skal også se på position om et øyeblikk. Så her har du position. Position properties hovedsakelig som vi kan sette. Det standard er i hvert fall static, absolute, relative og fixed. Static er normalattributten, og den påvirker da du kan legge til flere attributter her, sånn da, som er top, left, right og bottom. Og de påvirkes forskjellig i forhold til hva slags verdi position-attributtet har. Static vil ikke bli påvirket i det hele tatt av top, left, right og bottom, mens det vil da oppføre seg som en, ja, bilde i hvert fall, vil være en inline element, så det vil si at når du har tre
bildet som eksempel er sånn, så vil den da neste elementet komme på ny linje så lenge hele elementet ikke får plass på linja. Så det er en naturlig wrap. Mens når vi bruker posisjonen absolute, så er det litt annerledes. Den overstyrer elementet, hvordan den ligger i posisjonen allerede, og den plasseres da fra nærmest ikke-statisk element. Så hvis du ikke driver, så overstyrer alle posisjoner på hele nettsiden, men er litt mer selektiv på det, så vil det her sånn forholde seg til hele nettsiden. Altså fra toppen av nettsiden for eksempel. Så da hvis du vil si at eksempelet her sånn da, så er det position absolute, og så topp 50 px og left 100 px. Så det vil si at den går 50 pikseler fra toppen, og så 100 pikseler inn fra venstre. En annen idé er å tenke på prosenter eller VW eller VH, som i view width eller view height. Og det defineres i forhold til den mediatypen du ser på. Så det er jo en slags relevant i forhold til hvordan du ser på det. Eller prosent også går det an å bruke. For å være best mulig mobile friendly, eller når du bruker mer queries. Så absolutt overstyrer elementet. Skal vi se, og da setter du liksom posisjonen bottom zero, så kommer den til å være nederst på nettsiden. Relativ er jo posisjonen relativ til hvor den startet, så relativ til sin normale statiske posisjon. Så her sånn, så er det et eksempel på, for eksempel hvis du setter top 16 px, så går den 60, nei 16 piksler vekk fra sin normale posisjon. Det du må huske på her sånn, er at her sånn skifter du hele posisjonen, mens hvis du bruker for eksempel noe som heter margin top, så har det ikke samme effekten. Da dytter du elementet ned, og da vil element boundaries være veldig annerledes i forhold til når du bruker position. Position relative er jo også ofte brukt for at det er lettere å holde kontroll på i forhold til andre statiske elementer. Skal vi se, og den beholder sin egen boks, ja. Skal vi se. Her er posisjonen fixed. Fixed er veldig annerledes i forhold til, den blir påvirket på en måte som et klistremerke innenfor skjermen. Når du fikser et element, så låser du det til den nøyaktige posisjonen i forhold til webleseren. Så hvis du scroller nedover på siden, så vil den fortsatt beholde samme posisjonen, og dens naturlige posisjon blir bare helt borte. Og da skal vi også se på litt mer som vi kan jobbe med der. Da vil du da, hvis du har position absolute eller fixed, så har du overlappende elementer. Da bruker du set index for å definere om du skal overstyre det her. Normal set-index er jo en verdi 0, eller egentlig så er det verdi at den første lest er underst, mens de neste som leser ligger over. Hvis du definerer da set-indexen, så kan du sette det til hvilket element som skal ligge øverst. Så eksempelet som vi ser her sånn, så har vi satt og reversert set-indexen, så lavere tall er lenger ned. Du kan gjerne tenke på det i forhold til hvis du har vært borte i Photoshop før, for eksempel, så er set-indexen en slags layering. Så set-index 1 kommer til å være lavere nede og ligge bak en set-index 3, for eksempel, som på eksempelet her. Så er det da, når vi legger sammen flere elementer, så får du laget en layout sånn som du ønsker selv. Vi kan sette et header-element, for eksempel, som alltid er øverst på nettsiden. Du kan fikse den øverst på nettsiden uansett når du scroller nedover.
Du kan sette en navigeringsseksjon som ligger rett under overskriften, position 2020 for eksempel, som er vist på eksempelet her. Vi kan gi en fixed position på en sidebar som inneholder lenker til annet innhold, på venstre side for eksempel. Og du kan da eventuelt flyte en artikkel her sånn med et HTML-eksempel. Vi kan gjøre dette også med Flexbox, og vi kan kombinere alt for å oppnå ønsket effekt. Skal vi skrive layout-stilark, så CSS-kode. Så for å bestemme hva slags metode du bruker i forhold til layout, så er alle typer metoder riktig egentlig. Det er mange muligheter. Så det handler om å bruke noe av det du liker best å jobbe med. Men det er også å ha kunnskap over å vite at det er veldig mange forskjellige måter å jobbe på. Så vi skal se litt på Flexbox, som er en litt nyere metode som kommer med CSS3. Og det er... Det handler om å planlegge og tegne opp litt og lage gode brukeropplevelser og tenke på litt hva du liker på nettsider. Så Flexbox var ny med CSS3. Det er en enkel måte å sette en endimensjonal layout-metode for elementer i enten rader eller kolonner. Den fungerer ikke i Internet Explorer 10 og tidligere. Og det er enkelt å bruke i forhold til mindre oppsett av websider. Det er fint å bruke på mindre elementer også. Så for å bruke Flexbox-modellen så må du først definere en Flex-container i en CSS-fil. Og det er da en hovedsakelig, du kan sette det som en klasse som holder elementene rundt. For eksempel en div. Setter du her sånn, ja, eksempelet her sånn er jo en div med class flex container, med tre diver inni. Og der kan du for eksempel sette opp her sånn at flex direction er kolonner, det vil si at de ligger etter hverandre. Og du kan også se på veldig mange flere forskjellige flex attributter innen en flex container. Så her definerer vi da flex-containeren med display flex eller inline flex. Og det vil da si at hvordan children, eller det som inneholder inn i containeren, oppfører seg. Enten om de tar opp bredden på hele boksen, eller om de kommer til å ligge etter hverandre ettersom de får plass. Flex direction definerer retningen av flex-elementene. Enten om det er rad eller kolonner. Så du har row, row, reverse. Row, reverse er jo motsatt rekkefølge av hva som har blitt lest i HTML-dokumentet, mens column og column reverse er om den er ovenfra og ned, plassert som en kolonne som tar opp hele bredden. Så enten ovenfra og ned, eller nedenfra og opp for reverse. Flexwrap er... inneholder tre hovedverdier, eller kan inneholde tre forskjellige typer verdier. No wrap er default. Alle flex-elementer vil være på én linje, så det ligger etter hverandre. Wrap setter eller etter hverandre så godt som mulig, men går da til en ny linje når det ikke er mulig lenger. Og så er det wrap reverse, det vil si at du begynner å sette i motsatt rekkefølge hva som er mulig og nedover. Justify content, så inne i et element, du har for eksempel en parent element som du setter en bredde på, mens children, eller det er elementene som du har lagt innenfor det samme element-taggen, er kanskje mindre i bredde eller mindre i effekt i pixler for eksempel. Og da kan du bruke justify content til å justere elementene. Så er flex start som settes i begynnelsen av elementet, det spørs jo i forhold til hvilken flex direction du har brukt. Flex end er slutten av elementet. Center, så justerer den seg mest mulig lik center. Space between, så tar den start elementet helt mot starten og slutt elementet helt mot slutten, og så blir det liksom midt elementet helt i midten.
space around, prøver å justere sånn at det er litt grann mer lik mellomrom. Og så er det space evenly, som er helt lik mellomrom, eller white space da. Så kan du sette order attribut på children, på items. Så order attribute er default 0, så det blir bare lest i forhold til rekkefølgen som den er satt. Og order attribute i forhold til om du tar row reverse eller column reverse er jo en ting. Men du kan også overstyre med å sette et attribut, så det vil si at du overstyrer retningen den blir plassert. Den kan være veldig kjekt å bruke i forhold til når du setter mobil media queries, for eksempel. Flex grow er om du ønsker å gjøre ett av elementene, for eksempel, større, så kan du sette flex grow. Så her sånn er på eksempelet, så har du satt det midterste eksempelet på flex grow 2. Så flex grow 1 er en helt vanlig standard element. Hvis du setter da ett av elementene til flex grow 2, så vil den være dobbelt så stor som de alle med elementene som er flex grow 1. Flex basis er jo da startverdien eller standardverdien på enten bredde eller høyde. Og det er anbefalt da egentlig å bruke flex shorthand, som inkluderer både grow, flex shrink, som i samme eksempel er en mindre del av at det krymper, og flex basis, som er en standard størrelsen. Flex shorthand vil da sette det alt på samme linje, og det skal vi se på eksempel.